Takk, president. Jeg har følgende spørsmål. Regjeringen sier i NTP at det en prioritert målsetting å skape en vesentlig bedre drifts- og vedlikeholdsstandard på riksveiene, sitat slutt. Samtidig øker vedlikeholdsetterslepet i norsk veisektor stadig. Vedlikeholdsetterslepet blitt estimert til over 20 milliarder kroner og økende. Mitt spørsmål derfor, mener statsråden at planene som nå foreligger tilstrekkelige eller nok til å forhindre at veistandarden ikke forverres ytterligere? Statsråd Kleppa. Regjeringen har for perioden 2006 til 2009 mer enn oppfylt planrammer for de første 4 årene i Nasjonal transportplan 2006 til 2015. Regjeringen har vært særlig opptatt av å styrke innsatsen til vedlikehold av transportinfrastrukturen som har vært forsømt over flere år. Budsjettet til drift og vedlikehold av veinettet ble derfor økt merkbart i perioden 2006-2009 sammenlignet med rammene i Nasjonal transportplan 2006-2009. I Nasjonal transportplan 2010-2019 det lagt opp ytterligere økte løyvinger til drift og vedlikehold. Målet for den økte innsatsen å stoppe veksten i forfallet av transportinfrastrukturen. I budsjettet for 2010 viderefører regjeringen en høy aktivitet på drift og vedlikehold av riksveinettet. Det har allikevel vært en kraftig kostnadsøkning nettopp for drifts- og vedlikeholdsarbeidet de siste årene, noe som gjør det vanskelig å opprettholde et nivå på vedlikeholdet som stopper veksten i forfallet. Det derfor viktig å arbeide for å redusere kostnadene, samtidig som kvaliteten på arbeidet skal være rett. Statens vegvesen arbeider nå med å kartlegge årsakene til den store kostnadsøkningen. I tillegg arbeider etaten med å prøve nye kontraktsformer og strategier med sikte på kostnadsreduserende tiltak. La meg også si at dagens metode for vurdering av størrelsen på vedlikeholdsetterslepet heftet med usikkerhet. Samferdselsdepartementet har derfor tatt initiativ til en ny utgreiing for å bedre metodikken for vurdering av vedlikeholdsetterslepet på riks- og fylkesveinettet. Statens vegvesen har startet på dette arbeidet, og det ment å være ferdig i 2011. Jeg følger utviklingen innenfor drift og vedlikehold i veisektoren nøye. Det min ambisjon å arbeide for å styrke vedlikeholdet. Da må vi i første omgang stoppe veksten i forfallet på veiene. Representanten Halleraker til oppfølging. Ja, takk, president. Jeg takker for svaret. Nå har vi nettopp sett revidert nasjonalbudsjett, hvor det altså lagt inn 70 millioner kun til å rette opp frostskader og skader etter en streng vinter. Det som statsråden slår fast, at hun holder fast på sin målsetting og mener at hun på god vei mot det målet. Men dette stemmer altså ikke med det som står i hennes egen underetats sine dokumenter. I Statens vegvesen sitt handlingsprogram så står det at kategori vei svært dårlig, som det brukes som begrep, den vil øke fra 8% til 20% i løpet av de neste 3 år. Hvordan kan dette henge sammen? Kleppa. Dette spørsmålet gir meg mulighet til å rette opp en feil fra Statens vegvesens side. Jeg ble fortalt i går at de hadde nettopp levert ut et handlingsprogram som fortalte om en økning her fra 8 til 20%. Det korrekte tallet fra Statens vegvesens side skal være 10%. De har også lagt ut en korreksjon på sine nettsider. Så kan representanten si åkke som her en økning. Jeg kan si heldigvis bare på 2% i stedet for 12%. Jeg skal altså ha fullt trykk på både bedre metoder for å estimere vedlikeholdet, men ikke minst en gjennomgang av kontraktsformene som Statens vegvesen nå skal foreta. Det handler ikke bare om å bevilge penger her, men det handler faktisk også om å sørge for et effektivt vedlikehold for pengene. Representanten Halleraker. Ja, takk, president. Det tydelig at det et eller annet da med systemet her for å etterprøve dette som ikke på plass. Komiteen har i dag hatt høring
med trafikksikringsorganisasjonene. Og de ønsker å ha definerte, forpliktende mål for hva som godkjent eller god vei. Altså på linje med krav til kjøretøyer, på linje med krav til førere osv. I tillegg vil de jo ha et tilsyn, og de vil ha sanksjonsmuligheter. Vil statsråden lytte til disse organisasjonene som arbeider for sikrere veier, færre dødsfall på veiene våre, og imøtekomme de på dette ønsket? Statsråd Kleppa. La meg aller først si ja til å lytte. Det ikke noe nytt. Jeg har brukt ganske mye tid nå på disse månedene jeg har vært samferdselsminister, nettopp til å lytte til ulike aktører innen denne sektoren for å se på hvilken måte jeg kan følge opp på best mulig vis. Derfor jeg også veldig glad for at i budsjettet for 2010 så ligger det rom for 800 nye kilometer med asfalt. Det betyr, for de som opptatt av vedlikehold, så kommer nå revidert. 70 millioner kroner ikke all verden, men det betyr faktisk det også da. 100 nye kilometer med asfalt, så summen og prisene gunstige akkurat nå, så summen der kan altså bli minst 900 kilometer med asfalt, som viktig vedlikeholdsarbeid. Utover det, ja, vi må stadig forbedre vedlikehold.